Buraya gel. Bunu D2 is öldürdüm ya. equal to the most. Aa, nah, dumt. Men det Bra. måste vara en på den platten igen. Norr är du tycker då? Jag tar det. Åh! Nils! Nils! Danny go to the stick! Danny go to the stick! Daniel, det er derfor jeg ikke gjør noe annet enn å gå min vei. Nils gikk akkurat opp. Og da... Da bestemmer du å si. Den var faktisk mye bedre enn jeg forrige. Men har dere noe?